Da vi tilbake igjen, kjent sted. Vi på lageret. Denne båten kjenner dere også igjen fra i fjor. Den nå også tilbake igjen på lageret, og vi skal fortsette å gjøre masse kule oppgraderinger. I dag så har vi med oss et norsk selskap, Coastkey, som skal montere siste versjon av deres system. Bli med inn, så tar vi en prat med Paul fra Coastkey. Hei. Hei. Så, her ligger det litt saker. Hva dette her for noe? Dette Coastkey. Dette et nøkkelløs start- og stoppsystem til båter. Her kan du starte og stoppe båten din med en PIN-kode, tenning på startmotoren. Du slipper nøkkelen. Det hovedhensikten her. I tillegg til dette så har vi en fjernkontroll. Den fjernkontrollen fungerer også som en dødmannsknapp, som man kalte i gamle dager. Ja. Dødmann heter det bare i dag. Starter du å stoppe fra fjernkontrollen, så kobler du automatisk til dødmann. Da du sikret. Så du kommer ombord i båten, holder knappen inne, motoren starter, har den rundt halsen, etter du sjøen, så stopper motoren i løpet av 2 sekunder. Kult. Det som problemet på sjø og radio, det jo det at du har ikke noen refleksjoner. Så det vi har gjort her, vi har laget en egen radio med doble antenner, så vi får en god mottak over hele båten. Rekkevidden ombord på en båt ca. 10-15 meter. Er du på land, så er du oppe mot 30 meter, 30-40 meter. Så det litt sånn forskjell på sjø og land. Ikke sant? Når denne starter, så begynner de to å snakke sammen. Detter du sjøen da, så sjøen et stort jordplan, og det benytter vi oss av. Det vil si at radiobølgene de blir kallet kortslutta eller bryter når den kommer under vann. Så det hemmeligheten med at vi får stoppet motoren. Ikke sant? Så det ikke noe vannsensor eller noe sånt i den, det kun at den bryter signaler, rett og slett? Det ikke noe vannsensor. Du kan ha på deg regn, og du kan... Smart. Så det ikke noe problem. Vestlandet for eksempel, med mye regn. Han rundt halsen, han synlig. Ikke sant. I tillegg til å være start og stopp og dødmann, så har vi også lagt på forskjellige funksjoner. På akseparen her så skal vi skru av og på hovedstrømsbryteren. Begge to, housing og startbatteri. Skrur du på der, og vi skrur den av der. For å operere batteriet, så må tenninga være av. Hvis tenninga på, så får du ikke skrudd batteriet av eller på. I tillegg så skal vi også trimme og tilte motoren, og det kun interessant når du skal starte. Når du har disse funksjonene her, så kan du komme mot båten på brygga, skru på hovedstrømsbryteren, tilte ned motoren og starte. Innen du har gått ombord i båten. Innen du har gått ombord i båten. Du kan ta fortøyningene, og så kan du bare dra rett ut. Veldig kult. Så det både sikkerhetsdelen av det, men også at det gjør båtlivet veldig mye enklere da. Ja. Så har vi litt sånn tilleggsfunksjoner for tilleggsutstyr, må man kalle det, for fjernkontrollen. Det en sånn shortstrap som vi kaller det. Den kan du ha i bukselinningen, eller du kan ha i vesten, eller... Ikke sant? Her det også flyteelement, flytelement og flytelement. Kult. Det virker jo som at dere har tenkt på det meste da, hvis ikke alt. Vi har, nå har vi ikke tenkt på alt på en gang, men vi har tatt noen erfaringer. Vi har holdt på med dette veldig, veldig lenge. Ja. Så Coastkey har eksistert siden 2005. Dette tredje generasjon, og dette plattformen helt ny i forhold til hva de 2 forrige var. Så den forberedt veldig godt for fremtiden. Ja. Vi kan koble til telefon, vi oppgraderer den med telefon. Oi, kult. Så det Så det på en måte de funksjonene du har her i dag, men det kan også på en måte potensielt komme mer etter det også da. Absolutt. Veldig kult. Så hele essensen i dette her rett og slett da at vi skal gå fra dette nøkkelknippet her til den. Det igjen nå å fjerne tenningslåsen, ta den ut. Så skal vi sette inn startbaner til Coastkey i stedet for. Og så tenker jeg det at tar vi den gamle tenningslåsen, og så stripser vi den opp innunder her. Så har du tilgang til den. Ikke sant? I tilfelle. Da det bare å sette i gang da. Ja. Den løs. Ja. Så dette den gamle originale tenningslåsen. Så da den ute, og så skal vi inn med Coastkey. Så skal vi montere den her. Det litt sånn ålreit å være forberedt og gjøre ting litt så enkelt som mulig. Så har vi av den, så vi har løse kabler. Og så kan du ta av mutteren på den. Og så trer du den gjennom der, og så tar du med den, og så trer du den inn i hølet. Inn i tenningslåsen der, ja. Da blir det lett å montere startpanel på andre siden. Ikke sant. Så kan jeg gå foran, og skal jeg holde den, og så skrur du på når du får den gjennom. Ja. Han løfter litt på kabler og sånn. Da går den inn.
Sånn. Det var da steg 1 unnagjort på 1 minutt. Rekorden min på å montere en merkesystem 7 minutter. 7 minutter fra start til slutt. Fra start til slutt. Det er ikke dårlig. Ok, så da har vi nye tenningslåsen inn til selve reléet her. Til reléboksen, eller til motorstyringsboksen, kaller jeg det. Riktig. Det du trenger nå trenger du plug-and-play-kabelen til Mercury. Har du dem? Yes. Og den skal da inn på Der, ja. Den lå på der. den der. Ja. Der. Sånn, ja. Og da, den som løst der nå, der kan du koble på den gamle tenningslåsen. Og da virker den i parallell. Ikke sant? Så nå vil i prinsippet både Coast-keyen fungere, men hvis det skulle være noe, så kan jeg da gå bak hit og plugge inn. Ja, Ikke sant? helt riktig. Genialt. Da har du den der. Mhm. Da skal den inn i motorboksen. Som vi har her. Ja. Oi, sånn det. Sånn. Nå har vi koblet motoren. I prinsippet nå, så kan vi starte motoren. Motorstyringen er klar. Vi skal i tillegg ha trim og tilt. Da må vi finne trim og tilt-kontakten. Ja. Da må vi legge play-kammeren til den der. Det er alltid spennende å lete etter sånne ting, hva som går til hva. Ja. Men det ligger opp under der. Den med litt lilla på her. Ja, stemmer. Da har vi koblet fra den. Ja. Det vi egentlig gjør her er bare å sette inn noe imellom alle originalkabler, rett og slett. Helt riktig. Og det gjør det også litt mer sikkert for de kablene som går av fra før av. Ikke sant? Så da er det gjort på en ordentlig måte, kablene laget på fabrikk, og det er god kvalitet på dem, både kontakter og ledninger. Da er det disse. Da er det disse. Og det er da tilt-funksjonen. Det er tilfunksjon. Og da er det bare å følge farvene. Ja. Kult på kult. Og hvitt på hvitt. Sånn. Klar med startstopp og tilt. Kult. Det vi kan gjøre nå, nå skal det være strøm på her, så vi kan godt prøve å sette på hovedstrømmen for startbatteriet, Ja. og så sjekke at sette på tenning bare for å se at ting virker. Ja, gjør det da. Så kan vi prøve å trykke på den her for å sette på tenning. Trykk og slipp, bare sette på tenning. Da er tenninga på. Jeg trykker å starte den, si at vi står på land. Ja. Og så kan vi tilte ned. Veldig, veldig, veldig kult, altså. Så det var egentlig det da, for basisfunksjonene liksom. Basisfunksjonene. Trykker man og holder den startknappen inne nå i 2 sekunder, Ja. så vil motoren starte. Da vil motoren starte. Det vil jeg ikke gjøre nå. Jeg trykker og slipper igjen, og skrur av tenninga. Så enkelt. Wow. Genialt, altså. Veldig kult. Så nå skal vi i gang med å koble på hovedstrømsbryterne. Så skal jeg bare trykke den tilbake, så vi skrur den av. På en måte det som vi har gjort frem til nå, det er standard Coast Key sånn som det har vært. Men det vi begynner på nå, det er på en måte en litt mer prototype, eller noe dere har begynt med nå i det siste. Ja, vi har testet dette siden før sommeren egentlig. Ja. Men så har det blitt veldig populært. Vi begynte med de bryterne der, fra BEP. Og så har vi implementert 2 til. Den er Bluesy, og den siste er Egis. Og alle styres selvfølgelig forskjellig. Så det er ett system for hver av de. Ja, det må være en egen konfigurasjon for hver av de. Ja, riktig. Men hvis man har type båt som dette her, en Artsopar, så er det som regel BEP-brytere på de fra før. Stort sett BEP som sitter der fra før. Så ser de på en måte sånn ut. Så kan du bytte ut de manuelle du har, Ja. og så kan du sette inn en motorisert. Så da er det å få integrert dette på fjernkontrollen da, og kobla Ja. disse motorene. Da har vi koblet ferdig her. Ja. Nesten. Det har vi heller ikke gjort. Vi skal sette på hovedstrømsbryteren. Den må vi sette, eller hovedkabelen må vi sette på. Ja, så den går gjennom en sikring, en sånn inline-sikring der. 10 ampere innleisikring. For kortslutningssikring så man ikke gjør noe dumt. Veldig lurt. Den her, den skal kobles da på batterisiden. Altså ikke den siden som blir brytet av hovedstrømsbryteren. Den skal ha strøm hele tiden. 24 timers strøm kalles det. Sånn. Så dette er funksjonsboksen for på en måte da hovedstrømssystemet. Ja. Så det holdes da utenfor hele den rekka her, men kobles på da. Den kobles på, dette er en busskabel. Kommunikasjonen mellom startpanel og boksen går gjennom den. Skjønner. Sånn. Og den Ligger under der. sånn. Sånn, ja. Skal jo egentlig dette her funke da. Strømmen på der. Wow. Hvor lang tid tok det? 10 minutter, cirka. Og så er hele båten fjernstyrt.
Så da trykker vi, da har vi fjernkontrollen her, batteribryterne der. Da både start og forbruk på. Tenning aktivert for å trykke en gang her. Og starte motoren. Nå er vi jo selvfølgelig på land, så vi tør ikke gjøre det. Men så kan vi skru av. Nei, det kan du ikke gjøre. Nei, det kan jeg ikke gjøre nå. Du må skru av tenningen først. Sånn. Og så ser du at det ikke lyser midten der lenger. Og så kan du skru av batteri. Så det er en sikkerhetsfunksjon dere har lagt inn da, i... Ok. Så ikke hvis du klemmer bort en knapp og tenninga på, og så går batteriet av. Så går batteriet av, ja. Ok. Det er litt dumt. Hvordan er teknologien? Hvordan har dere fått til det? Det er softwarestyring. Ok, det er det. Det er Så det er kontroller inni her som du forteller hva skal gjøre, da. i hvilken rekkefølge og sånn. Ikke rekkefølge, liksom. Ja. Veldig kult. Det her tror jeg faktisk er på kanalen vår i hvert fall, den installasjonen som har gått raskest, men har på en måte størst effekt da, på hvor mye enklere det kommer til å bli, og ikke minst sikkerhetsaspektet av det. Som vi snakket om i sted, så er det du står på brygga og gjør alt klart. Du trenger ikke å gå ombord i båten før du kan starte motoren, og du kan legge ut på måte hvis du tar av tamper og alt sammen. Ikke sant? Det er genialt hvis man er alene også. Veldig genialt, Du har full kontroll. Ja. Det er veldig, veldig kult. Er det noen andre kule funksjoner som er på agendaen som på en måte... Vi har jo selvfølgelig mye på agendaen. Ja. Noe skal jeg holde litt selvfølgelig. Ja. Men andre ting du kan styre er litt som vi snakket om i sted. Altså alt som har 12 volt kan du styre. Du har 4 knapper, du har 4 ledninger. Trykker du på den øverste, så er det en ledning som får 12 volt. Trykker du på den nederste, en annen ledning. Ikke sant? Så det er litt fantasien. Ikke sant? I prinsippet her så kunne vel egentlig jeg alltid latt den være på. Slik at når jeg gjør sånn nå, så kommer lyset på. Så går lyset i hele kabinen på. Ja. Og det er fint på når det er mørkt ute og sånt, ikke sant? Ikke sant? Så har du sikkerhet på at nå lyser båten opp. Ja. Så da holder jeg inne der. Off. Det er veldig kult at de også roterer. Ja, det er det som er morsomt med Weppen. Ja. De andre bryterne er mer sånne klakk, eller at du bare får lys som viser da. Ja, ikke sant? Det føles jo på en måte ut som en ekte Det bryter. er sånn gadget-aktig morsomt. Ja, Det er det. veldig kult. Og alt du styrer med fjernkontroll er jo gøy. Absolutt. Det blir jo dødskult. Det er veldig kult. Hvis man ønsker å gjøre dette her selv, hva gjør man da? Plug-and-play-biten, motorstyring og sånt, og spesielt på Mercury, så kan du nesten gjøre det selv. Har du litt peiling på å ta ut og inn av kontakter og finne frem kontakter og sånn. Ja. Litt teknisk innsikt, så går det fint å gjøre det selv. Men vi anbefaler selvfølgelig at du går til en forhandler og gjør dette her, eller noen som har gjort det før da. Ja, ikke sant. Dette med batteristyringen, den er litt mer komplisert. Ja. Der bør du ha om det er en skipselektriker, noe som kan litt strøm, Ja. som gjør det for deg. Så på en måte på den biten der, ja, så inn med noe som er autorisert for dette her, men alt annet kan du i prinsippet, hvis man kjenner båten godt da, gjøre det selv. Ja, helt klart. Men da har vi snakket veldig mye om Mercury, for dette er en Mercury-motor, men vi har også Suzuki, alle generasjoner støtter vi, Ikke sant? alle generasjoner av Honda støtter vi har Volvo Penta, Yanmar, og vi har Yamaha. Altså, nesten de fleste båtmerker har vi plug-and-play-kabler til, så det er lett å installere. Ja. Men og alle båtmerker eller motormerker er litt forskjellige. Så noen ting må du klippe en ledning i tenningsklossen hvis du skal ha den, for eksempel, for at du skal kunne starte. Da. Jeg skjønner. Så det er litt sånn. Men vi har installasjonstegninger og alt sånt på alle motorer. Ja. Så det skal være overkommelig. Ja, men veldig, veldig kult, altså. Det eneste vel bare å si tusen takk. Dette er kjempegøy. Det blir utrolig kult å teste det på sjøen. Ja. Som i fjor, så kommer det selvfølgelig en video når vi har gjort alle oppgraderingene vi skal gjøre. Da går vi gjennom steg for steg alt vi har installert, og viser hvordan det funker. Og så kommer det da selvfølgelig en review av hvordan vi synes det fungerer da. Så det blir kjempekult. Ja. Vi legger jo en del beskrivelser og sånn nede i kommentarfeltet, holdt jeg på å si der. Så hvis man er interessert i dette her, så er det mye å lese om og se på. Coastkey.no, coastkey.com, Coastkey. Der finner man alt. Der finner man alt. Herlig!